Lagulsvogner, det er noe som kom rundt 1990, tror mange. Men det er ikke sant. For allerede i 1917 så kom Ekeberg-banen med en skikkelig lavgulsvogn. Her kunne man skride bekvemt fra fortauskanten og inn i trikken. Men hvorfor fant de på noe sånt, Ole? Nei, altså til gjengjeld så måtte man jo da klatre tre eller fire trappetrinn inn i vognen for å komme opp til en sitteplass. Men det kunne man da gjøre i ro og mak. Men hvorfor hadde man lavgulv? Ja, hvorfor hadde man lavgulv? Ja, det var jo et poeng i seg selv. Men akkurat når det gjelder Ekebergbanen, dette er altså en Ekebergbanevogn, så hadde den sin litt spesielle årsak i at Ekebergbanen var egentlig planlagt å bli en undergrunnsbane av samme type som Holmenkollbanen senere ble. Men i og med at man ikke hadde fått bygget noen tunnel ennå, så måtte vognene lages slik at de kunne gå gjennom gatene og komme rundt hushjørnene inn i byen. Og derfor så fikk vi en veldig rar konstruksjon her, med da en veldig lav plattform på midten, og kupéer da i hver ende med, som står veldig høyt, og man sitter veldig høyt og ser ut. Dette skyldes jo blant annet disse svære boggiene som denne vognen har i hver ende. Så vi går inn og tar en titt hvordan den ser ut inni den? Ja, la oss det. Du snakket om en trapp, Ole. Ja, her er som sagt trappen da fra plattformen og opp til kupéene. Det var også en annen ting som lå i det planlagte konseptet, og det var at man skulle egentlig ha vogner som var mye bredere enn denne vognen her. Og det planla man da å få når man fikk en egen undergrunnsbane gjennom byen. Tanken var da rett og slett at man skulle dele vognen på langs og utvide den med en meter i bredden. Og det var jo en utmerket plan som bare hadde en svakhet, og det var at den aldri ble gjennomført. Som ofte i Oslo.